Sånn, velkommen til andre time i Sørbedrift. Høgskolen står. Det var bare en... Ja, det var ikke helt falsk alarm. Det var noen håndverkere som hadde produsert litt røyk, men det brant ikke så veldig. Så nå skal vi prate om en lett refleksjon om Linux og Windows-servere. Det er ikke del av pensum eller noe sånt, men i det virkelige liv så er det gjerne det man ender opp med å komme inn i en bedrift hvor alt er standardisert på Windows. Og så er spørsmålet, kan vi bytte ut noe av det her med Linux? Og bør vi gjøre det? Eller omvendt, du er i en bedrift som faktisk har standardisert på Linux, og så er spørsmålet, var det et lurt valg? Og da er det noen faktorer man kan ta hensyn til, og jeg har prøvd å oppsummere det basert på litt forskjellige kilder. Så det første er at denne forelesningen her er basert på en Wikipedia-artikkel som ikke finnes lenger. For dere vet jo at Wikipedia er veldig strenge på ting som skal være der. Så selv om det er kjempenyttig, hvis ikke det er en leksikonartikkel, så må det slettes. Så det her var en sammenligning, og det er jo en subjektiv ting, så det kan man jo ikke ha der. Først så fint. Men det ligger en gammel versjon av den i historikken, selvfølgelig. Men i hvert fall... Hovedpoenget er at Linux og Windows, de har sine fordeler og ulemper, helt åpenbart. Og det er ikke sånn at å velge det ene er det riktige i alle situasjoner, eller det andre. Og det må du da, hvis du driver og drifter et system, gjøre et valg på. Så bare for å ta en situasjon hvor du har masse Windows-utstyr, og så skal du sette opp en webserver med visse spesifikasjoner og databaser og så videre, så er det typisk himla mye billigere å bare kjøpe en ny boks eller sette opp en ny virtualisering og installere Linux på det. Den reelle kostnaden. Men hvis du ikke kan det fra før, så må du lære deg noe nytt. Hvis ingen andre bedrifter kan det, så er de helt avhengig av at du er på jobb for at det skal fungere. Ja, så dere er ikke så dumme at dere skjønner at selv om innkjøpskostnaden er null, så kan de reelle kostnadene ved å gjøre det valget bli kjempestore. Og det er ikke noe fasitsvar der heller, det er sånn som vi må tenke på. Det er også noen andre tilleggsspørsmål da. Når jeg sier Linux, så hva er det? Er det Debian? Er det SUSE? Er det Fedora? Er det Red Hat? Er det et eller annet helt annet vanvittig? Og vi vet at selv om de følger samme standard, så er det forskjellig pakkeutstyr, det er forskjellig programvare som er tilgjengelig, og så videre. Gitt at du da klarer å velge deg en Linux-distribusjon, så finnes den gjerne også i forskjellige utgaver, akkurat sånn som Windows, basert på hvilket support-nivå du vil ha. Hovedsakelig det da, når det gjelder både Windows og Linux. Og det er der de store kostnadene kommer da. Og særlig hvis det er lisens per bruker, så blir det veldig, veldig fort dyrt. Og det er de gangene det er veldig kjekt å strekke frem Linux, som ikke koster noe mer om du har flere brukere. Den neste biten er at det er alltid mange program som kan gjøre samme ting. Og det er mange versjoner av samme program. Hører jeg Python 2, Python 3-diskusjonen, bare som et eksempel. Det der er veldig vanskelig å forholde seg til. Og hvis man da tar og prøver å gjøre en sånn grundig undersøkelse, begynner man å lese white papers fra konsulenter rundt omkring, og det kan man jo ikke stole på. For de kommer frem til et svar som den kunden som bestilte rapporten vil ha. Så du må på en måte, der er din egen erfaring og nettverket ditt som du kan stole på. Og til slutt så synes jo jeg at det er et poeng om programvaren er lukka i betydning av proprietær, at du ikke kan vedlikeholde programvaren selv, eller om den er åpen i en eller annen form, sånn at du kan vedlikeholde den. Og der er det jo en del artige eksempler på litt mindre og faktisk store firmaer som har utviklet god programvare, og så går de konkurs. Og så sitter du der med dataene dine låst inn i det systemet, og da å konvertere det til noe annet er en forferdelig jobb. Har du et åpent system, så kan du i verste fall velge å vedlikeholde det videre selv. Og hvis du er heldig, så er det flere bedrifter som din som har samme interesse, så kan dere gjøre det sammen. Så det er ikke helt
uklokt å vurdere å skaffe seg noe fri eller åpen programvare av den grunn. Det viktigste begrepet dere skal sitte igjen med i dag, det er TCO. Total Cost of Ownership. Og uten det så er det egentlig ikke noe vits å snakke om kostnader. Altså hardware og programvare, det er bare starten på det her. Og det er ofte veldig lite. Men det kan være dyrt. Det er programvare som er overraskende dyrt, som gjør veldig lette oppgaver. For eksempel så oppdager vi nettopp at vi betalte 120 000 kroner i året for det her videoopptaksløsningen inni Fronter, som det er kanskje en foreleser som bruker, som vi da har gratis tilgjengelig via Lync og Cam Studio som jeg bruker. Men det var 120 000 kroner i året som bare vi... Nei, det har vi nå bare betalt. Men nå har vi fått en dyktig IT-sjef som går grunnig igjennom. Men sånne ting er det overalt. Og da er det som sagt årlige lisenser og tjohei. Men det der er altså... Initielt, første året, så kan de der være avgjørende. Hvor mye koster det å kjøpe de serverne? Hva kaster programvaren? Men så er resten av tiden opplæring. Kanskje den viktigste biten. Og hvis folk ikke klarer å bruke programvaren din, så... Ja, det er ikke mye vits, hvis det er så tungvint. Ja. Litt grann lønn til de som drifter det her og sånn har jo litt å si. Hvis det er vanskelig å drifte, så bruker man mer tid på det enn andre ting. Det beste er jo hvis systemene putrer og går av seg selv. Ja. Sikkerhet, effektivitet. Ja, så de fleste partene av det som lages av programvare er såpass modent nå at det er ikke noe kjempeproblem, men det som er av nettverksprogramvare bør i alle fall passe på at det er sikkert. Da. I den betydningen vil sikkert veldig ofte bety at det er oppdatert, rett og slett. Det som er gammel programvare, der har man funnet alle hullene. Hvis man klarer å holde utstyret oppdatert, så er det i hvert fall bare de nye hullene som man kan bli angrepet på. Og det... Her på huset så sliter vi med utdaterte Linux-servere, for eksempel. Forhåpentligvis blir det ordnet opp i etterhvert. Og da snakker jeg ikke om de vi bruker i det kurset her, som er noen Home, for eksempel, som er ja, så gammel at det gjør vondt å tenke på. Men Total Cost of Ownership, det er også det man bruker for å si noe om, er dette en lur beslutning eller nei? Han kunne tatt inn et begrep forkortelse til også, egentlig, ROI, Return of Investment, fordi at man kan si at hvis man skaffer seg den beste programvaren, så gjør det at den tida som folk bruker, gjør at produktiviteten vår øker så mye, at utgiftene, altså økt inntekt minus økt utgift, blir et positivt tall. Da har vi en positiv Return of Investment. Men når vi driver på som driftere, så er det ofte ikke vår avgjørelse det der. Vi skal på en måte klare å... Gjette på total cost of ownership. Det er ikke lett. Men det finnes heldigvis regneark og prosedyrer for det hvis man ikke har det av erfaring. Så er det hva man skal bruke det her til. Og nå er det egentlig servere vi bryr oss om, eller tjenere på norsk. Men hvis du skal drifte et helt firma, så vet du at det de trenger, det er noe som står på skrivebordet. Så trenger de en laptop. Og så har de spesialbehov. Nå er det jo sånn at skrivebord og laptop har etter hvert konvergert inntil at du har dockingstasjon og laptop. De fleste har det. Så de to behovene går sammen. Men spesialbehov, her som et eksempel med tungregning, er noe som du må ta hensyn til. Da må du kjøpe inn utstyr og programvare som trengs for akkurat det spesialbehovet som du trenger. Og da er det... Hva er poenget mitt? Jo, svaret på hva som er riktig å bruke kan fort være forskjellig på de her. Det kan godt tenkes at på skrivebord og bærbar til dine ansatte så skal du standardisere på Windows og Mac, kanskje begge deler. Mens serverne dine de kjører kanskje Windows, og så har du spesialbehovet ditt som kjører på Linux. Og da kan det spesialbehovet være tungregning, men det kan også være spesialbehov for å ha ekstremt raske nettsider eller et eller annet. Så når jeg snakker om tjener her oppe, så er det litt sånn alt sammen. Altså filserver, e-postserver, webserver, you name it.
Og så kan du ta noe av det og si at det er noe ting vi satser spesielt på. Så her i byen så er det en god del folk som kjører serverparker med Linux-servere til webting. Og så har de Windows til filserverne sine og sånne ting. Så de har et delte miljøer. Ja. En viktig aktivitet vi gjør på drifting, det er å installere ting og tang. Og det er veldig tidkrevende. Og det kan være, ja, det kan være tidkrevende fordi det er mye å gjøre, eller det kan være tidkrevende fordi det var nesten umulig å finne ut av. Og det som vi ikke merker når vi får Windows-utstyr levert, er at det er alt sammen ferdig konfigurert opp med driver og sånn. Jeg vet ikke om det er noen som har prøvd å installere bare Windows på en laptop noen gang, hvor alle driverne er borte og du bare... Nei, det er artig. For at den er på en måte... Og det er det som skjer når du tar en Linux-ting og putter det på en boks, så er det ikke sikkert at den kommer med alle de driverne som finnes. Mens Windows har en mye større utvalg av drivere, og sånn... Som regel så går det mye glattere. Derfor så er det veldig mange som velger bort Linux på bærbare og på skrivebordsmaskiner, fordi det er for mye herk med støtte for alt det utstyret som vi skal koble til. Det har blitt bedre og bedre, da, men det er fortsatt et problem. På servere så er jo ikke det noe viktig. På servere er det så vidt du har en skjerm. Hvis du er heldig, så har du en svart-hvit skjerm inne på serverrommet. Det du trenger, ikke sant, er tastatur. På et eller annet vis, og det kan jo være virtuelt via PuTTY eller whatever. Så der er ikke det driveproblematikken der i noe særlig grad. Og så er det veldig standardisert når det gjelder på lagring og sånn, så det går helt fint. Programvaretilgang, og hvordan du skal støtte det. Og da vet jo dere nå at stort sett så fungerer de pakkebehandlerne på Linux knallbra. Stort tilfang, automatikk og alt sammen er... stort sett bra, mens på Windows er ikke det en integrert del av operativsystemet. Men det finnes masse tredjeparts programvare som du kan installere og som gjør den jobben for deg. Typisk så er det ganske så dyrt, men det finnes billigere løsninger også. Men det er viktig. Du skal holde alle maskinene oppdatert med ting og tang og ja, styre skuta på en trygg måte. Stabilitet er en annen ting som du bryr deg om når du drifter. Og da kan jeg si med en gang at Windows Server fra 2003 i alle fall har vært kjempebra programvare. Så det er ikke noe gærent i å skaffe seg Windows Server og bruke det. Det sies vel allikevel at Linux eller Unix-variantene har vært hakket mer stabile, men det er en marginal forskjell. Driver har vi snakket om. Nedetid og behovet for omstart er en viktig ting. En omstart av en server som har såkalt EFI-boot, eller UEFI, kan fort ta 5-6 minutter, hvor det bare er helt dødt. For det er så mye avansert behandling av drivere og av lagring av dem, at det er noe du veldig, veldig sjeldent vil gjøre. Altså når alt er nede i 5-6 minutter, så blir ikke folk fornøyd. Hvis du da driver et stort nettsted hvor det er 10.000 i timen, så er det i hvert fall 1.000, ja, ok da, 5-6.000 som er blitt misfornøyd i den lille tida du har vært nede. Så det er et mål at du har så lite nedtid som mulig, og så få omstarter som mulig. Og da vet vi i hvert fall at Linux har blitt veldig, veldig flinke til å kunne bytte ut deler av operativsystemet mens det kjører. Mens Windows fortsatt er litt for glad i den her at nå må du ta en omstart for at nå har du installert ditt og datt. Så veldig stor forskjell er det ikke, men en liten favør i Linux akkurat der. Sikkerhet. Nei, hvis dere har lest litt rundt det, så vet dere at det er masse stygge feil i Linux. Så det er ikke sånn lenger at man kan si at det er tryggere. Det eneste argumentet man kan ha, det er at de som er mest populære blir mest angrepet. Så Mac for eksempel, det var kjempetrygt før, for det var ingen som hadde det. Nå er det litt mindre trygt, for nå er det mange som har det. Altså, det er ikke noe vits å angripe noen hvor det er veldig, veldig få muligheter til å komme til. Så, ja, stor utbredelse. En annen ting som er artig, det er oppdateres sakte, sjeldent, skråstrekk, aldri. Og det er alt det utstyret som vi kjøper inn hjemme,
som støtter oss. For eksempel rutere. Så rundt omkring i hjem i hele verden så står det så mye sånn støtteutstyr, mest rutere av forskjellige former, som aldri blir oppdatert. Og det er jo helt krise, for at allerede i utgangspunktet så installerte de sannsynligvis gammel programvare når de solgte deg boksen. Du oppgraderer den aldri, og så oppdaterer du, så finner du kjempehull, så blir ingenting gjort. Sånn er det heldigvis vanligvis ikke i en bedrift, men det er i hvert fall et viktig poeng. Har vi den typen utstyr som står der ute og aldri blir oppdatert? Eller har vi rutiner for å faktisk flushe de her ruterne våre og de trådløse aksesspunktene av og til med ny programvare? Ja eller nei? Også et siste poeng er den her en litt sånn monolittisk ting som det er veldig vanskelig å bytte ut. Programvare, deler, whatever. Det kan være på mange nivå, så vil det være en ulempe, for da vil du ikke gjøre det. Så da vil du bli stående igjen med mange muligheter for å angripe. Ja. Er det lett å vite noe om det her? Nei, ikke så veldig. Det er veldig få som skryter av alle feilene de tar. Det er vel en trend for det vi kaller åpenhet. Sånn at de publiserer de feilene som oppstår i sin programvare, sånn at man kan beskytte seg. Veldig ofte så har man jo, som jeg snakket om, en brandmur helt ytterst. Hvis vi vet at noe utstyr på innsida har et sikkerhetsproblem, så kan vi i brandmuren stoppe angrepet allerede der, hvis vi vet hva problemet er, hvis vi vet hvordan de angriper. Så derfor så vil man at alle bedrifter publiserer det som er gærent. Og den vanlige måten å gjøre det på, det er å lage en CVE-oppføring, som er rett og slett et sentralt organ som samler opp alle sikkerhetshull for all type programvare. Så alle de som er profesjonelle, de er flinke til å registrere det. Så da har man fått en, så da kan man følge med på liste på sånne ting som, oi, kan man si at, Apache 2, ja, som jeg har på mine servere, det fikk en hel haug med sånne, og jeg vet at de har den og den angrepsvektoren, så da kan jeg velge å beskytte meg for det, eller i hvert fall være klar over at det skjer noe der. Ja, skal jeg hoppe over det? Nei, det er en ting som er interessant med skrivebordsmaskiner. Ikke så mye på Windows da, for der har vi bare én Windows-styrer. Ja, den heter jo bare Windows. Men på Linux, der har vi mange forskjellige Windows-styrere. Vi har de to store, som er KDE og GNOME, som får den til å se helt forskjellig ut. Ja, ikke helt forskjellig da, men det får i hvert fall gir deg forskjellige måter å bruke vinduene dine på. Og det som er med Linux er selvfølgelig at det er massevis av mangfold, så i tillegg til de to store så er det sikkert hundrevis av andre typisk spesialiserte som gjør bare en liten oppgave, enten så er de veldig effektive, eller så har de masse kule 3D-effekter, eller you name it. Men på Windows så har det aldri blitt noen marked for det der. Og sammen på Mac, der har det også bare én standardisert Windows-styrer. Så velger man bort Linux, så er jo valget veldig lett. Ja, og kommandotolkere, der har vi jo allerede vært innom rekka med Bash og TC-shell og Z-shell og det du skulle måtte ønske. Support. Det er gøy, vet du. Hvis du kjøper fra en kommersiell leverandør av Windows, så kan du faktisk få himla god support. Det koster ganske mye, men de kommer og fikser, og du trenger ikke kunne noe selv. Velger du Linux her i Norge, så er du ganske godt berget hvis du er i de store byene. Der er det gode driftsmiljø, som kan gi deg en supportavtale som garanterer at ting fungerer, selv om ikke du kan nok selv. Er du i lille Molde her, så er du enten avhengig av at du er dyktig selv, eller at du kjenner en eller annen. Og det er ikke mange av de her i Molde, for eksempel, da, som kan fikse for deg når du har rotet det til. Så det er en stor forskjell. Det som jeg liker med fri og åpen programvare, og da Linux, det er at hvis man er i stand til å lete og få litt erfaring, så ligger det veldig, veldig mye ute på nettet, som er gratis, og som er relativt lett tilgjengelig. Men dere vet jo at det ofte tar litt tid å lete, da. Så uten erfaring så tar det mange timer.
Men hvis du ikke finner det du er ute etter, så er det ganske mye støtte fra det som vi kaller community, altså alle de andre som bruker det. Om du nå går på Stack Overflow eller hvor du går og stiller spørsmålene, så får du i hvert fall svar av og til. Men support er kjempeviktig. Og hvis du ikke kan alt selv, så må du ha hjelp på et eller annet vis. Og koster det deg 10 000 kroner i måneden å få support, så må du kanskje bare betale det da, fordi at du trenger det. Og da vet du at det kommer inn i total cost of ownership. Og da hjelper det ikke om Linux-boksen din var helt gratis. Ja, programmer. Ja, da må du vite hva dine ansatte trenger da. Trenger de et program som bare kjører på Windows, så er det veldig knotete å bruke Linux. Det finnes en emulering som heter Wine, altså W-I-N-E, som emulerer Windows ganske bra. Men bare ganske. Så hvis det er et Windows-program som bruker masse forskjellige Windows-funksjonalitet, og du prøver å kjøre det på Linux, så går det ikke. Så på en måte, bedriften din, eller dine ansatte behov, styrer hva du skal gjøre, i hvert fall på skrivebord og på laptop. Og så vet du også at det er kjempelett å virtualisere Linux på en Windows-maskin. Så hvis du har utviklet, eller Mac for den saks skyld, men da ville du ikke gjort det forresten, for Mac har jo begge deler, både Linux, eller egentlig OS X, altså FreeBSD, en eller annen BSD-variant, i tillegg til Windows, som heter. Men det jeg skulle frem til var at hvis du har en Windows-maskin, så kan du lett installere Linux på den med en eller annen virtualisering, om du bruker VirtualBox, eller om du bruker VMware, eller ja, whatever. Så på en måte du kan støtte begge to der da, så lenge den laptopen er godt nok spesifisert, så er ikke det noe problem. Pakkebehandling det vi snakker om, og utviklingsmiljø, det er som sagt ikke så vanskelig å støtte lenger. Og det har kommet masse, det er sant, det har kommet masse spennende programvare rundt det her virtualiseringsmiljøet som gjør at du kan automatisk bygge opp miljøer på din egen laptop som er identisk med det som du har på drift. Om du nå har en hel haug med Linux-servere, så kan du bygge opp det på din egen laptop. Så det er en helt egen verden der med masse spennende. Brukervennlighet. Det er nesten like viktig som support. Ja, hva skal man si? All denne hobbyprogramvaren, altså åpen og fri programvare, fokuserer sjeldent på brukervennlighet først. Den fokuserer på funksjonalitet. Det er litt sånn som i praktisk programmering. Vi får det til å virke, og hvis vi er fornøyd, så gjør det ikke noe om knappene er litt feilsortert, eller hva noe, whatever. Det funker. Vi bruker ikke tida vår på å gjøre det supervennlig. Mens de som selger programvare, ofte har det helt motsatte fokuset. Det skal være innbydende å se på, det skal være lett å bruke, enkelt å komme i gang, og så mangler det kanskje noe funksjonalitet, men det gjør ingenting fordi det er så lett å bruke. Og i forhold til dine ansatte i bedrift, så er det veldig få som vil akseptere å bruke et program som ikke fungerer bra. Og da ender man fort opp med å kjøpe kommersiell programvare, dessverre. Selv om løftet for å få den der gratis eller fri programvare opp på et godt nivå ikke hadde vært så stort. Et annet moment, det er konsistens mellom forskjellige utgaver av programvare. Python 2, Python 3. Ikke kjempelett å gå over. Det finnes konverteringsverktøy, ikke sant, som tar koden din og konverterer over. Men det er ikke noe gunstig. Sånn er det hvis du holder på med Word, da. Er Word bakoverkompatibel? Ja, de skryter av det, og de har det som mål, men hvis du tar og plukker frem en fil fra 2000, og åpner det, altså en som du skrev i 2000 en eller annen gang, og åpner den i Word nå, så ser den ikke likedan ut. Ok, teksten er bevart også, men de klarer ikke å få det til å være helt likt. Og det der er ekstremt viktig. Derfor så lagrer vi, hvis vi skal arkivere ting, så lagrer vi det ikke som Word. Vi lagrer det som PDF. Som blir sånn som det var. Men i alle fall, dette er ting som man må tenke på, og det er kjempevanskelig. For vi vil jo gjerne ha ny programvare. Vi vil jo gjerne oppgradere, men så
kommer det en ny funksjonalitet, eller de endrer funksjonalitet, eller lagringsformatet er endret, og dere kjenner til alt det her. Så, ja. Jeg tror det her er siste. Diverse ting som vi kan tenke på. Filsystemstøtte er jo kjempeviktig. Tenk deg at du har et samlet opp, ja, hvor mye skal vi ta i da? 50 terabyte data da, for å ta et stort tall, som du har lagret i et filformat som har støttet det OS-et du brukte før, og så vil du oppgradere alt sammen, og så mister du støtte for det filsystemet. Ups! Da har du altså 50 terabyte av data som du for det første må flytte fra et sted til et annet, og som du i samme slengen må konvertere. Det betyr at du må ha to store lagringsenheter, du må ha muligheten til å konvertere, og det tar lang tid. Det er litt sånn som når vi snakket om e-post tidligere, hvor du kan lagre i mbox eller mailer. Altså du må gjøre et bevisst valg der, og så må du huske på det. Og så er det gjerne sånn at nye filsystemer, de har masse spennende støtte. For eksempel så har de journaling, sånn så du passer på å ikke ødelegge dataene dine. Du kan ikke, når du gjør en operasjon, så blir den gjort enten eller. Du stopper ikke midtveis inn i en operasjon. Du kan gå tilbake til gamle utgaver av filsystemet i stedet for å ta backup. Du tar ikke backup lenger. Filsystemet tar backup av seg selv. Masse sånne kule ting, men som gjør at du må oppgradere. Og da må du tenke hvor sinnsvagt mye data har jeg som jeg må gjøre noe med. Eller kanskje det er greit at det bare ligger på type et eller annet sted, for det er data fra før 2000 som jeg ikke trenger å se unntagen en gang hvert skuddår. Ideologi, da tenker jeg egentlig sånn, fri åpen programvare, ja, det er ikke så mye etikk inn i det egentlig. Spill, ja, det har ikke noe med jobb å gjøre, men spillstøtten er jo forskjellig i de her tingene. Så der var jeg ferdig hit. Da rakk vi det. Så svaret er, dere må velge det som passer best i deres bedrift. Og det er ikke gitt at Linux er billigst, selv om jeg foretrekker å bruke en eller annen fri variant. Om det nå er Linux eller BSD eller whatever. Men det er fordi at jeg synes det er artig å kunne videreutvikle programvaren selv og ha kontroll. Men jeg ser jo at det tar tid da. Ja. Så da sier vi takk for oppmøtet i dag. Og så lover jeg at det kommer ut en oblig i løpet av ettermiddagen, som dere kan løse med Bash eller Python.